Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Akkurat I tide til storkampen mot Manchester City skrudde Liverpool på alle sylindre mot Atalanta, og Diogo Jota har gitt Jørgen Klopp et luksusproblem vi ikke så for oss før sesongen. Velkommen til The Cop-Out-podcasten. Arve Vassbotten heter jeg, og I dag det Torbjørn Flatin og Einar Kvande som med som gjester. Torbjørn, du satte spillebørsen på Liverpool.no etter kampen mot Atalanta og delte ut sesongens første tier, og den gikk til Jota. Hva gjorde at portugiseren fikk toppkarakter? Nej, altså når du vinner 5-0 borte mot italiensk lag I Champions League, kanskje det antatt... antatt vanskeligste motstanderen I den gruppa, så må du på en måte ligge høyt, og det må være, det mange gode prestasjoner, men jeg synes allikevel Jota var I en klasse for seg, og allerede egentlig fra første minutt var en konstant trussel. Så, sånn sett så synes jeg det var på sin plass, og når du skårer og tre mål på en drøy time, så... Jeg satt egentlig og ventet kanskje på det fjerde målet for å gi tieren, for den skal henge høyt selvfølgelig. Men shit, altså, jeg synes det hadde vært feil å gi flere nier her, og han gitt en nier, for jeg synes han var hakket over. Så jeg synes tieren var på sin plass. 7 mål så langt for nysigneringen. Hva synes du om Jota, Einar, og hva han får inn I laget? Og du, ikke minst, du enig I Torbjørns tier her? Absolutt enig, helt på sin plass. Jeg satt og tenkte på det selv under kampen, at jeg sett børsen her selv, så hadde det vært tier. Ja, maken til angrepsspill, lenge siden jeg har sett egentlig, altså, de avslutningene var jo ypperste verdensklasse, alle tre. Og jeg forventet ikke at vi fikk en så god spiller, da har vi kjøpt den. Det må være innrømme og sett den I Wolverhampton, men at den var så god, det har jeg ikke oppfattet før nå, altså. Det har kjørt, og han tilfører egentlig angrepsspillet vårt en helt ny dimensjon med veldig effektive avslutninger og en hurtighet som ja, parkerte jo Atalanta-forsvaret, nå ikke den på en raskast selvfølgelig, og hun møter jo raskere forsvarere I Premier League, men I alle fall så langt så meget positivt hvor raskere å kjøpe her. Vi har jo snakket litt om Jota før, og vi, Torbjørn, I denne podcasten, men du kan jo utvurdere litt du I forhold til det Einar sier her om kvaliteten hans. Vi har jo sett ned et par kamper til nå. Hva liksom kvaliteten det Jota tilfører laget, slik du ser det? Ja, så jeg har jo sett, og det jeg for så vidt enig I, altså, noen som har beskrivet det, at det første målet var et typisk Mo Salah-mål, hvor han løper... eller vinner en løpsduell nærmest med forsvareren sin og kommer rundt og avslutter fra litt skråvinkel. Det andre kanskje litt mer sånn Sadio Mané, hvor han bruker teknikk og fart og vender opp sin forsvarer og avslutter nede I hjørnet. Og samtidig så spilte han da sentralt, som jeg også var usikker på om på en måte han kunne gjøre, at han var mer en sånn typisk innoverving. Da. Så det kan du si, utfyller det enda mer, at du kan jo faktisk bruke den på alle de tre plassene foran der. Så det jo en enorm tilvekst I troppen, føler jeg. Altså, det jo, og når du liksom får litt sånn vann I munnen nå, føler jeg, når du har de tre som var nå mot Atalanta fremme med den farta og teknikken og bevegelsen som de har, det skal bli en veldig artig å følge videre. Og det leder jo naturlig over på det som det unngåelige spørsmålet I denne podcasten. Og det går jo på, har vi fått en ny supertrio på topp nå? Og bør Klopp la Firmino sitte på benken mot Manchester City og heller bruke Jota? Ja, supertrio på topp. Vi har jo fått Fab Four nå. vi har jo muligheten til å bruke alle sammen samtidig. Han gjorde jo det mot Vestheim, eller hva skjedde lignet til, jeg husker ikke helt. I alle fall, hvis du skal... spiller 4-3-3 mot City, som vi sannsynligvis skal da, så har jeg definitivt til å bruke formspilleren på topp. Firmino har jo vært litt ute av form hele sesongen, ikke virker å ha vært helt seg selv. Versken offensivt, alt defensivt egentlig. Men Jota da har
imponert med 6 mål på de 4 siste kampene og 7 mål på 10 kamper. Så jeg synes det sier seg selv at vi må bruke den som i form. Ja, helt enig i det, og jeg har egentlig gitt litt lyt for det før også, at jeg føler kanskje at Bobby fortjener litt av pause. Men jeg har ikke noe lyst til å avskrive han, og jeg tror det er noe av grunnen til at Klopp en periode her prøvde seg på litt andre formasjoner og sånn, er for å få mulig å prøve å få inn alle 4. Og jeg tror ikke han har jeg tviler på om han har gitt opp det på en måte, men det funket jo relativt dårlig, altså for så vidt resultatene var brukbare, men det var lite rytme i spillet, føler jeg, og det funket jo veldig nå med 3 foran, og jeg blir veldig overrasket hvis han ikke spiller 4-3-3 fra start mot City, og da synes jeg det blir nesten litt sånn ja, det blir, du føler det blir helt feil å ikke fortsette med Jota etter den kampen han gjorde i Italia. Så det synes jeg. Så det vil være en stor overraskelse hvis han ikke bruker de 3 fram igjen. Når han kom til klubben så ble han jo omtalt som en sånn pressing monster av Pep Linders. Er han like god på forsvarsjobben og presse som Firmino er, som jo er liksom en av de tingene han trekkes veldig fram som? Kanskje ikke når Firmino er i form, så tror jeg ikke at han er kanskje like gjerrig i presse og jobbinga, men jeg synes egentlig en, jeg husker ikke hvilken av journalisterne som følger Liverpool tettest her, og en av dem som sa noe som jeg er veldig enig i, da. Og det er at Shota er en blanding av de 3 andre. Han har element av både Mané, Firmino og Salah i sitt spill. Det er jo en god attest. Definitivt. Og bygger jo egentlig opp under det Torbjørn sa i starten her, om hvor han gikk gjennom målene og egentlig viste at han har liksom de momentene bare i de scoringene han hadde nå også. Ja, absolutt. Men vi har jo savnet litt den der konkurransen på topp, egentlig. Og det er vel et element her at dette her, at Shota kommer inn og gjør det så bra, skjerper alle der fremme også. At det er kanskje derfor det flyter litt bedre plutselig. Det kan jo hende at hvis Firmino blir benka nå mot City, at det går litt faen i han, og at den tar seg sammen og kanskje prøver enda litt hardere her. Spesielt den defensive jobbinga. Altså, jeg skal ikke klage på defensive jobbinga til Firmino, det er ikke det, men jeg føler at den har falt litt lite hakk da, den sesongen her, mot som tidligere. Og det kanskje at det går litt faen i henne at den kommer tilbake sterkere enn noen gang. Ja, jeg synes det er et godt poeng at han virkelig nå kan bidra til å holde de fremme på tåhev. Nå har det vel ikke vært noe problem med Salah og Mané for så vidt, men altså, jeg må jo innrømme det at jeg så jo ikke denne her 5-0-kampen i Atalanta komme, egentlig. Altså, jeg var ikke veldig overrasket at vi vant kampen, men det regnet bare ble en litt vrien kamp. 2 lag som er gode offensivt, og så videre, men måten de gjennomførte på den, det synes jeg var rett og slett litt overraskende. Så kanskje det har vært med å og trigget litt, altså med utgangspunktet så du jo foran deg en uke nå, hvor vi har hatt litt skadetrøbbel, hvor vi på en måte venter litt på det landslagsoppholdet med å få folk klare og sånn, så at det gjaldt litt å komme igjennom denne uka, følte jeg. Og så drar du til med den matchen der, altså det ja, det så jeg ikke, det må jeg bare innrømme. På forhånd var det jo nesten mer sannsynlig med 5-5 enn 5-0, liksom. Ja. Eller 4-3, eller 3-2, eller sånn. Du så jo forrige at begge lag kom til å score mål her. Vi stilte for øvrig samme spørsmål på Liverpool.no etter kampen, og der var det 85% av våre lesere som mener at Shota nå skal få sjansen om Klopp velger 4-3-3 mot Manchester City. Vi går videre på neste dilemma for Klopp, og det finner vi selvsagt i midtforsvaret. Vi skal komme tilbake til hvem dere mener burde starte, men aller først, hva synes dere om Rhys Williams og Nathaniel Phillips og det de har prestert så langt? Einar, du kan jo begynne. Jeg må jo si at jeg er godt fornøyd med det de har prestert så langt. De har ikke liksom vært helt der oppe, men det skal jo ikke forvente til, men de har levert kanskje bedre enn frykta da. Si det sånn. De har spilt på det sikre. Begge er jo forholdsvis sterke i lufta. Det er jo kanskje hvis det går fort langs bakken at jeg frykter at
de får kjørt seg litt. For å si, altså, jeg tror de får kjørt seg på trening, da, for å si det sånn, mot, mot de 3-4 vi har. Det tror jeg. Ja. Men nei, så langt så er jeg positivt overrasket, og med begge to egentlig, og det kanskje litt heldig uheldig på et vis at Philips var på vei vekk og ikke registrert i Champions League, for jeg tror at det er veldig gunstig at de får fordelt inn i arbeidsbyrden og bruker Philips i Premier League og Williams i Champions League, at de ikke, ikke blir utslitt med flere kamper i uka. Er det noen av de du føler deg mer komfortabel med enn andre, eller er de liksom noenlunde likestilt sånn som du ser det? Jeg føler meg veldig komfortabel med Philips i Premier League og Williams i Champions League, men jeg litt usikker på om jeg har følt meg komfortabel hvis det har vært omvendt. Hva grunnen til det? Nei, jeg føler at Philips passer bedre i engelsk fotball. Den er litt mer sånn engelsk midtstopper-type. Altså, Williams har jo fysikken, han jo, men han er ung og oferdig, og Philips er tross alt 23 år og har kanskje litt mer kjøtt på beina, litt mer vekt. Så han er ikke så lett å skubbe seg på i duellene som jeg føler Williams kan være. Da. Så, sånn sett så tror jeg at Williams passer bedre i en i Champions League. Det er mot europeisk motstand som kanskje ikke er vant den fysisk tøffe fotballen som de har i England. Hva synes du om de to uerfarne Liverpool-spillerne, Torbjørn? Og hvem er din favoritt av de to, om man kan si det sånn? Ja, jeg synes jo de har løst oppgavene sine veldig bra. Gjort absolutt det du kan forlange av dem. Det som kanskje er litt rart på en måte er jo at i sommer så følte jeg jo kanskje at Klopp og staben hans hadde mest tru på han som han liker å kalle Billy the Kid, han Billy Cometio. Han er nå bare 17 år da, og gjorde vel et par litt sånn grove feil på litt feil tidspunkt der, men... Men det viser jo at det jobbes bra og at vi har en del i bakhånd, men det er jo litt interessant å se og tenke på hva Klopp kommer til å gjøre nå, men altså Nathaniel Phillips har jo spilt to kamper, han har spilt mot Everton i FA-cupen forrige sesong, og så spilte han nå mot Vestheim, og var vel kandidat man of the match i begge kampene egentlig, men samtidig så jeg forstår det enig i det Einar er inne på, så han har sin styrke i duellspillet, god i lufta, passet bra mot Vestheim, som lå mye bakpå og slo langt. En sånn type som er god når han har spillet foran seg. Og Everton nå var nok noe av det samme i den FA-cupen, hvor de hadde et mer rutinert og fysisk lag, og vel nok hadde en tanke om å liksom ta Liverpool på det fysiske, men det gjør du ikke med Phillips, føler jeg. Han er vanskelig å på en måte bølle, holdt jeg på å si, altså få ut av fatning på det greiene der. Så det, der skal nok Klopp ha sin del av æren, for jeg tror han har plukket han ut på en måte til et par kamper som passer han godt. Og så er Williams da litt mer... Han liker nok best å ha spillet foran seg, men han er litt mer slepen, kan du si, teknisk. Har nok litt større fart. Men jeg er jo litt engstelig på en måte, fordi at City føler jo er en motstander som passer dem relativt dårlig. For de har små, kvikke angriper her. Spiller et hurtig passningsspill. Har nok, for eksempel, skulle han sette en Phillips der, så har han nok veldig lyst til å ta han med ut på et par løpeturer ut på siden og sånn. Jeg er veldig spent på hva Klopp gjør nå. Jeg er ikke sikker på at det blir en av ungguttene som skal spille til søndagen. Altså. Men nå vet jeg ikke helt hvordan det er med Matip, da, men... Jeg sitter jo med en sånn liten følelse av at en av grunnene til at han var med til Italia, for det hadde vel strengt at det ikke vært nødt til å være alt, var for å på en måte kjøre en litt inn og starte forberedelser til at han kanskje skal spille på søndag også, men hvis det er problemer, så er det i så fall hyggelige problemer, da, for at vi har fått et par unge gutter som har tatt vare på de sjansene de har hatt foreløpig, og
absolutt du føler deg kandidater til å kunne gjøre en vikar jobb. Men det jo også to gutter som forrige sesong spilte i Kidderminster Harriers i National League på sjette nivå i England, i Rhys Williams, og Nathaniel Phillips som spilte i Stuttgart i andre Bundesliga vi snakker om her. Det et ganske stort steg derfra til Premier League og Champions League-spill for Liverpool. Men når du da skal møte City, du har jo nevnt allerede, hvis Matip ikke blir klar da, hva skal Klopp gjøre da? Skal han bruke en av disse to, eller skal han bruke noen andre som han kan trekke ned i midtforsvaret? Hva synes du, Einar? For det første er jeg veldig enig med det Torbjørn sier, at City er kanskje et lag som passer begge to relativt dårlig. De har spillertyper som ligner litt på våre angripere. Med kvikke føtter og stor bevegelse, så de kan få litt trøbbel, men jeg håper jo at Matip er klar. Jeg tror det var fornuftig å bruke han i den kampen her, men hvis den ikke er det, så, og jeg måtte ha valgt en av de to her, så tror jeg likevel det er godt for Phillips altså, i Premier League. Jeg er ikke uenig i det. Det er klart han er nok... Han er mer robust og mer rutinert. Føler kanskje at Williams det er litt mer en sånn feil i han, for å si det på en litt klønte måte. Altså, på en måte så er han en enklere spiller, Phillips, men jeg tror han ville i en sånn match kanskje ville vært en mindre risiko. Men jeg mener jo det. Altså, dette er en viktig match borte mot City, og det skal gjøres en jobb, og selvfølgelig, altså det nå har vi litt trøbbel altså Thiago er dessverre ute også, men hadde du fått inn han så hadde det på en måte hjelpet, for jeg hadde vært fristet til å sette ned Henderson ja, altså. Jeg hadde jo tanker om det sist, nå gikk det veldig bra å ikke bruke den der og du mister noe på midtbanen å sette han ned, men hvis du hadde hatt Thiago på midtbanen, så hadde du på en måte utliggende av det litt, føler jeg. Og jeg må innrømme at det er noe jeg hadde vurdert veldig. Nå, noe av det positive for så vidt for Klopp er jo at det er tross alt 5 dager til søndag. Så han har litt tid til å tenke på dette her og jobbe med det. Så jeg er sikker på at han har en plan, og at de kanskje allerede på Melwood har begynt å se på det. For det, som jeg sa, i utgangspunktet var dette en uke som det var viktig å komme gjennom, og den egentlig aller viktigste kampen er på søndag mot City. Kan vi greie å få med poeng der, så har vi fått en veldig bra start. Så ja, det blir veldig spennende å se, men det er flere alternativer, men jeg er helt sikker på at Klopp og staben har tenkt mye på det, og at de kommer til å være bra forberedt når kampen starter på søndag. Vi hadde jo en litt sånn ugly kamp mot West Ham, der vi tyner ut nok en seier. Imponerende nok det at vi klarer det gang på gang, og så flyter det veldig godt mot Atalanta. Hva tenker dere er grunnen til at det gikk så bra i den kampen? Og det kan du gjerne si litt om West Ham også, for å si det sånn. Nei, altså, nå tror jeg først... Jeg tror Atalanta sto bra til vårs. Altså, offensivt lag... ønsker også å prøve å presse høyt, så det passet oss godt, og Atlanta er vel ikke det beste defensivt, altså det er som Einar sier, altså det er sånn lag som kan spille 5-5, så det tror jeg nok passet oss veldig bra, altså. Og så har du de tre på topp da, som du fikk fra start, det er ikke noe tvil om at Jota, eller Jota, kom inn og ga oss litt nytt igjen, altså litt energi og sånt. Altså, Bobby Firmino, jeg har ikke noe lyst til å sitte og på en måte snakke så negativt om han, for han har bidratt veldig og har vært en viktig spiller, men han har rett og slett, jeg synes han har virket litt sliten, altså litt der mangler litt inspirasjon og skjørtelit og spilleglede, synes jeg, hos Bobby, i forhold til det han har vært, og som jeg har sagt mange ganger nå, jeg føler han hadde behøvd en pause, men så den energien som vi fikk inn der, altså det tror jeg hjalp veldig. Så, også, nei, jeg vet ikke, det har jo blitt litt sånn nå at det har vært mye snakk om Liverpool nå med forskjellige greier, altså
med ny sånn projekt, og det har vært snakk om Sala som filmer, og det var, vi har drivet og sendt brev om VAR og alt mulig, altså det har blitt litt sånn der alle mot Liverpool, føler jeg, og det det tror jeg Klopp jobber hardt for å utnytte nå, altså. Det tror jeg han kommer til å, det tror jeg han nevner ofte, at hør her, vi må tenke på oss selv her, altså alle andre er mot oss og sånt nå, og så at det har blitt en sånn der liten, ja, går en liten sånn jævlig i hele laget nå, at nå skal vi jammen vise at vi kan takle dette her, og vi kan stå opp, og vi kan jobbe sammen, vi spiller uten Van Dijk, men vi skal greie det, og så videre. Og det, det fikk på en måte full, kommet i full blomst mot Atalanta. Ja, og den der filmingen til Sala på akkurat den situasjonen der, den må folk bare la ligge, ass. For det, det var vel et ganske klart straffespark, var det ikke det, Eidar? Ja, helt soleklart, så skjønner jeg ikke kritikken i hele tatt. Jeg enig med Klopp. Men for å si det da, så synes jeg altså, Atalanta passet oss veldig bra, som Torbjørn sier, nettopp fordi at de har såpass treige forsvarsspillere. Vi fikk jo omtrent fritt spillerom der, altså i løpstuela så sprang vi jo rett og slett fra med ball i beina. Og sånn sett så var det et lag som blir veldig sårbar mot den type spillere som vi stilte med i angrepet. For to sesonger siden så snakket vi jo en del om Shadan Shaqiri i denne podcasten, og så har det vært ganske stille, men Torbjørn, du er jo en gammel... favoritt av deg, var det deilig å se han komme inn mot West Ham og levere som han gjorde? Ja, veldig. Og det er jo et pluss, føler jeg da, fordi det er vel ikke noe tvil om at Liverpool var klart å selge han i sommer, og at det kanskje var litt mer sånn tilfeldig at han ikke forsvant, at det ikke var det rette tilbudet eller rette klubben, eller hva vet jeg, men han har slitet mye med skader også, så det har også påvirket, men nå virker han som han er i bra fysisk form, og har lyst til å spille fotball, og han har et venstrebein som få andre, så det er veldig fint å ha det i troppen, og det er veldig fint hvis vi kan utnytte det. Jeg synes jo det ser fortsatt relativt langt fram til en startplass, men det må være en bra mann å i hvert fall ha på benken og kunne sette inn, og også bruke i enkelte kamper da. Som enten Klopp synes passer i forhold til motstanderen, eller hvor vi skal prøve å rotere litt. Så, men altså, det har vel vist seg at han er ikke, han passer ikke inn som en av de tre fremme, for han har ikke tempo nok, føler jeg, og på en måte liksom den, ja, kall det arbeidsmoralen, men han er en playmaker kan være, og han har som sagt et giftig venstrebein, så hvis du kan få flettet han inn enten bak de tre, eller bak en spiss, så tror jeg det kan bli en veldig nyttig mann å ha, da. Og jeg synes jo det er en moro spiller å se på, da. Jeg synes jo det er en artig spiller, og den scoringen som de hadde mot Vestheim, altså, hvor han liksom greier å få lirkan inn i det verste hølet som er der midt i forsvaret til Vestheim, det er jo herlig å se på. Er det andre spillere som, når vi prater om Shota, vi har vært innom Shaqiri her og litt andre, men er det andre spillere som har imponert den siste perioden nå, etter at Van Dijk ble skadet og vi jo ble litt usikre, som dere føler har stått frem når det har vært behov for det? Jeg synes jo ikke Gomez har gjort seg bort i det hele tatt. Jeg føler jo egentlig at han har tatt litt mer tak enn da Van Dijk var der. Absolutt godkjent av han uten Van Dijk. Og jeg synes også at Henderson kanskje står frem enda mer enn han har gjort. Så de to får honnør hos meg i hvert fall. Ja, det var to som jeg tenkte på. Jeg synes Gomez har tatt litt mer ansvar. Det er helt tydelig at han er, og han føler at det er han som er forsvarssjefen nå, spesielt hvis du da bruker Philips eller Williams der. Så han må ta mer ansvar, og det synes jeg han har gjort bra. I det hele tatt så synes jeg jo det har ikke kanskje bestandig gitt seg uttrykk i spillet kanskje, men altså jeg synes jo laget som helhet etter hvert har begynt å komme i bedre form, altså til å begynne med så var det synes jeg venstre siden med Robertsen og Mané var veldig bra, nå synes jeg Alexander Arnold har
gått opp et par knepp og vist bedre takter i det siste. Henderson har kommet inn som energier, og det var for så vidt ikke noe overraskelse at han tar ansvar da, når du føler at det er noen som det er viktig at det er noen som går foran her, men det gjør han, og Salah synes jeg også har hatt et par bedre kamper nå, så at de som på en måte var litt borte i starten, de har kommet bedre i form, og det er kanskje ikke så rart, for at det er en spesiell sesong med en veldig kort preseason, og det ser du på andre lag også, at det er spillere her som har vært i veldig variabel form. Noen har kommet tidlig i form, og andre har slitt i. Men nå føler jeg kanskje at Liverpool begynner å få mer hele laget litt i slag, da. Men det er veldig positivt å se at når Virgil er borte, så er det andre som har vært villige til å ta ansvar. Ja, og Adam Lallana antydde vel i et intervju her at Klopp i hemmelighet elsker slike utfordringer som han har fått i fanget her med Van Dijk. Og Klopp har vel også vist at han er veldig god når ting ikke går på skinner også. Og ikke minst andre spillere her også som tar det ansvaret som dere snakker om. Liverpool er jo nå tilbake på toppen av tabellen. Manchester City er nede på 10. plass, 5 poeng bak, men da med en kamp mindre spilt. Hva er inntrykket deres av det dere har sett av City så langt denne sesongen? De har vært litt variabel, føler jeg. Nå har de vel slitt litt med mangel på spissa og skader. Men jeg føler jo at de varierer i prestasjonene en god del, og for en par sesonger siden så var han jo fryktelig stabil, og jeg føler det liksom den stabiliteten har blitt borte på et vis. Jeg kan ikke forklare hva som har skjedd, jeg føler ikke City tett nok til å gi noe vettug svar på det, men likevel, jeg føler at de er vår fremste konkurrent fortsatt, altså. Ja. Det gjør jeg. Ja, jeg synes jo ikke de fremstår nå helt der de var når de tok 100 poeng og tok 98 poeng. Men det er klart de har en veldig sterk stall selvfølgelig, og de har brukt masse penger på å hente kvalitetsspillere i alle ledd. Men jeg synes kanskje at det er rart mer, altså det er liksom gyllene årganger og spesielle lag, og for meg så synes jeg kanskje det startet litt med at The Company ble borte. Han spilte ikke så veldig mye på slutten, men han var en lederskikkelse i klubben og for så vidt i laget. David Silva var en viktig spiller, en sånn viktig link bak spissen, og så hadde de i hvert fall i en periode ligans beste spiss i Sergio Aguero, som jeg i Aguero er der fortsatt, men han virker mer skjør nå. Han blir oftere skadet. Han har lengre perioder borte. Og i tillegg så har de nå hatt han Gabriel Jesus ute. Og da synes jeg det mangler litt punch fremme. Så jeg synes ikke de fremstår helt som det samme. De har på en måte hatt litt av det samme som Liverpool. Altså, forskjellen er at vi dessverre har fått Van Dijk ute med langtidsskader, og det har jo ikke dem, men de har fått skader på feil plass, egentlig, for jeg føler det er nesten litt sånn rart, synes jeg, i en sånn klubb som bruker så mye penger og så mye ressurser, men lengst fremme så er det egentlig dårligst dekning. Og de har jo brukt Sterling, for eksempel, som spiss i flere kamper. Han er ikke noe dårlig spiss, han med den farten han har og sånt, men han er ikke i utgangspunktet spiss. Så det synes jeg er litt rart, men så dem har fått på en måte smellen på feil sted, dem også. Og det gjør jo at såkalte eksperter mener jo det at årets sesong blir mye jevnere, og at det er flere som kommer til å melde seg på, men altså, jeg tror fortsatt at det er Liverpool City det kommer til å dreie seg om, og blir litt overrasket hvis det ikke er det, men det kommer ikke til å bli så store poengforskjeller som det har vært et par sesonger nå. Det er jeg enig i, men når liksom alt er på stell, og du har vel sett City et par kamper i Europa for eksempel, og også enkelte liakamper
hvor de på en måte påskrudd og får flyten, så de et nivå over, føler jeg, de andre såkalte topp 6-klubbene, bortsett fra Liverpool. Så for meg det fortsatt de to klubbene som de klart største favorittene. Med utgangspunkt her så har jo City mest å tape i denne kampen. Hva blir nøkkelen til suksess for Liverpool, som dere ser det? Det er forsvarsspillet, tror jeg. Klarer vi å holde tett bakover? Det som du sier, det er City som har presset på seg. De må nesten vinne kampen her. Så klarer vi å være litt tålmodige og spille ryddige forsvar og ikke gjøre noe tabba og holde nullen utover i kampen, så tror jeg det her kan gå veien. Men tidlig baklengs, da kan vi slite. Ja, det jo, jeg tror jo City i utgangspunktet en motstander som Klopp liker å møte. Fordi at dem liker å ha spillet, dem liker å angripe, og så kan vi slå kontra. Vi kan prøve å bryte høyt, fordi at dem liker å spille seg ut, City. Men det som Einar sier, altså dem har så mye kvalitet at dem jo selvfølgelig farlig, og og kanskje spesielt hvis vi kommer under, så det et problem, da, for å si det sånn. Så det er en sånn der kamp som du føler hele tiden på en knivsegg, føler jeg, selv om det kanskje ikke nødvendigvis noe sånn veldig underholdende og sjanserik kamp, så det likevel det, for du føler at begge lag har kapasitet til å gjøre noe når som helst, og har spillere til å gjøre noe når som helst. Så det er en sånn match som kanskje ofte kan bli avgjort med en tilfeldighet, en feil, en dommeravgjørelse, et eller annet sånt. Altså, så det er ikke noe tvil om at det er et av sesongens høydepunkt. Det jo noen usikkerhetsmomenter her med skader og så videre, men hvilke 11 mener dere Klopp skal starte med mot City? Alisson er i hvert fall selvskreven i mål. Det ikke tvil om. Vi har en par kamper her hvor vi spilt. Jeg litt flåsatt har sagt at vi spilt uten keeper. Ja. Beckham sier seg vel selv dem også, Trent og Robbo og Gomez, så det da den siste stopperplassen. Det kommer litt an på skadesituasjonen som du nevner. Håper jo at Matip blir klar. Hvis det ikke, så kjører jeg som nevnt Philips inn da. Tre på topp har jeg allerede sagt at sett ut Firmino, så det blir jo så at man er og Sala. Og så står det midtbanen igjen da, Henderson, sier seg selv, Wijnaldum har jo vel hatt Thiago der, men han blir vel ikke klar da, så hvem vi skal gi den siste plassen til, hvem er det jeg glemmer nå, Torbjørn? Nei, du har jo Curtis Jones spilte jo sist da, og så har jo vår gode gamle venn James Milner, hvis du tenker på rein midtbanespiller da. Ja, jeg tror kanskje vi ville kjørt Milner i kampen her altså. Men jeg, altså det jo, jeg føler jo at det de, når du tenker på det laget som starter mot Atalanta, så det de to 19-åringene du lurer på. Resten føler jeg vil si seg selv. Og så kan det jo da hende selvfølgelig at han trekker ned en mann som midtstopper, men jeg har en mistanke om at han ikke gjør det. Altså nå sitter jeg selv og føler meg veldig konservativ og greier da, for at jeg ville jo tenkt kanskje litt rutine og sånn i en match som dette her, men nå virker det som Klopp ikke er redd for å kaste ut på disse unge guttene og ha veldig tillit til dem, selv om dette blir en enda større test, selvfølgelig. Så jeg litt usikker. Jeg ser ikke bort fra at han for eksempel... Jeg tror nok han gjør noe med midtstopperplassen, kanskje. Og, jeg både håper og tror at Matip starter der. Og så er jeg jo... Jeg hadde vel trodd kanskje at han gir Milner en jobb å gjøre, fordi at ikke minst mot City så det viktig at midtbanen gjør jobben. For du kan ikke tillate at dem styrer for mye på midten. Du må hele tiden, ikke minst
hvis det er City som vinner ballen og du skal tilbake i posisjoner, så må du gjøre jobben 100%. Og det har vist seg ofte før i sånne kamper, så har han brukt Henderson, Wijnaldum og Milner. Så det er vel for mye å håpe på at Thiago blir klar, kanskje, for det, han hadde gått inn for meg, men... Men jeg ser ikke helt bort til for at han kan gi Curtis Rowan sjansen nå, altså for at det er litt sånn Jürgen Klopp på en måte. Altså. Han gir folka sine stor tillit, og jeg synes Curtis Rowan og var en av dem som virkelig løftet seg noe mot Atalanta. Men hvis jeg skal si, komme med et svar, så tror jeg kanskje James Milner blir tatt ut for å gjøre en jobb. Men la oss bare prate litt mer om Curtis Jones, for nå har han jo fått en del muligheter som han kanskje egentlig ikke hadde sett for seg at han skulle få her. Hvilke styrker og svakheter ser dere i hans spill så langt da? Det som jeg synes er savnet med Curtis litt, altså det er jo at for meg var jo det store fortrinnet at han er en skauser, altså han har ikke respekt, han har stor skjørtlitt, han tar initiativ. Det er ikke lett å komme for en tenåring å komme inn på et sånt lag som Liverpool, men han har ikke noe liksom respekt for navn eller ansiennitet eller sånt noe, ikke sant? Altså, og det er viktig. Men jeg synes han på en måte mistet, jeg synes i flere kamper han mistet det litt. Altså, han gikk inn og gjorde det litt trygge. Jeg savnet litt sånn der initiativ og rå løp og sånt, og det er godt mulig han kanskje har fått en eller annen skrape for ting han har gjort og ikke lykkes med, jeg vet ikke, men for eksempel mot Atalanta så synes jeg det var litt mer enn han hadde, blant annet i hvert fall et sånn løp sentralt hvor han fikk ballen av Henderson og hvor han nesten kom igjennom og scoret, sånne ting. For det har han, det har han i verktøykassa, og han har et driv i seg, og han har et skjørtlitt i seg som har gjort at han på en måte har kommet dit han er, da. Men det må han finne igjen, og hvis han finner igjen det, så føler jeg at han er en all-round midtbanespiller som kan matche veldig mye, altså det er jo, han er litt sånn Steven Gerrard light, og jeg liker jo for så vidt ikke samlingen med Steven Gerrard, for det var bare én Steven Gerrard, men jeg føler det, og jeg tror vel egentlig Klopp, og har han helt øverst av de unge guttene som trener på Melwood, og som de på en måte legger opp til skal kunne komme inn i en startelver, altså, så jeg er egentlig happy hver gang han blir tatt ut, for at jeg føler at det er en mann for fremtiden, men det er vel bare delvis han har innfridd i det siste. Så, sånn sett så synes jeg den siste kampen var et positivt skritt fremover igjen. Jeg er jo helt enig med Torbjørn i at Atalanta-kampen var den beste kampen jeg har spilt i sesongen her. Jeg har også savnet litt drive som Torbjørn pratet om med Jones tidligere i sesongen. Den friskheten. Han er jo på mange vis, han er jo fortsatt en tenåring, men er jo på mange vis den mest rutinerte tenåringen vi har. Han har fått prøve seg på første laget flere år nå, og fått sin innhopp og fått sine kamper, så han vet jo hva det her går i. Men jeg føler han har vært litt tam på et vis da, frem til den kampen her. Og spesielt i Premier League så synes jeg ikke han har kommet helt til sin rett da, på slik vi vet vi kan. Vi husker jo alle skåringene hans mot Everton i FA-cupen. Jeg savner at han kommer i flere sånne situasjoner, for han har jo mål i seg, han kan jo begynne ballen i krysset hvis den kommer i posisjon, så, men han har liksom ikke kommet i posisjonen, og det tror jeg liksom, ja, det hadde vært litt sånn tamt. Vi fikk jo en dårlig avslutning før forrige landslagspause med 7-2 mot Aston Villa. Vi får satse på det går bedre nå, så til slutt, hvordan tror dere det går på søndag? Nei, jeg greier jo ikke å være annet enn relativt optimistisk.
som jeg har vært inne på, eller som vi har vært inne på, City har heller ikke fått noe bra start, og jeg vil anta at om det er litt usikkerhet blant Liverpool-fans og sånt, så er det minst like stor usikkerhet hos City, vil jeg tro. Og ingenting er kjørt etter den kampen da, men City tåler et tap dårligere enn oss, for å si det sånn, etter den starten som har vært. Altså, jeg føler at de på en måte har litt press på seg, og jeg føler absolutt at det er en mulighet til å vinne, men ja, jeg tror det blir det er også en kamp som begge lagene veldig gjerne ikke vil tape, for å si det sånn. Så jeg sitter med en sånn følelse at kanskje ikke blir noe fyrverkeri, at det blir litt tettere og sånn enn det ofte har vært, at det blir en uavgjort. Men, og det tror jeg kanskje hadde tatt også, men jeg tror vi tar poeng. Det tror jeg. Og selvfølgelig, det kan godt hende at Klopp overrasker og drar til og prøver å utfordre City. Og hvis vi kunne ta 3 poeng, så hadde det vært deilig. Vi har jo slått Sheffield United 2-1, West Ham 2-1. Vi har jo ingen sti med 2-1 her, så alle gode ting er 3. Så jeg satser på 2-1 til oss, men det er kanskje litt med hjerte. Jeg ser jo ikke bort fra at det blir avgjort 0-0 eller 1-1, men satt pengene mine på 2-1 likevel til oss. City skårer først, og Liverpool avgjør helt på slutten. Ja, Liverpool har i hvert fall håndtert skaden til Van Dijk mestlig så langt, men den store, store testen kommer altså på søndag, og vi håper jo virkelig at Liverpool fortsetter seierstrekken også da, og så er vi tilbake med en ny podcast etter at den kampen er spilt, og da håper vi at vi skal snakke om nye scoringer av supertrioen på topp, kanskje hvordan Reece Williams eller Nat Phillips neutraliserte Raheem Sterling, men det får vi se på. Takk for at dere var med, Einar og Torbjørn, og så sier vi bare ha det bra så lenge. Ha det. Ha det. After Reds.